Dette er Frank. Frank skal på kino. Men hva skal til for at Frank skal få den beste kinoopplevelsen? På kino kan man møte mange ulike utfordringer. For eksempel, skal han ta med seg noen? Skal han ta med seg kjæresten? Men det har han jo ikke. Kanskje han heller skal ta med kompisen Stein? Men Stein er jo ikke tilgjengelig han heller. Så hva da? Hva skal han gjøre? Det er jo kleint å gå på kino alene. Det kan være veldig skummelt. Men frykt ikke, Frank! Det er derfor jeg er her for å hjelpe deg. For å få den beste kinoopplevelsen. For å gjøre dette må du følge 5 forskjellige punkter. Steg 1. Unngå spoilers. Om det er noe folk flest hater, så er det spoilers. Derfor må du gjøre absolutt alt du kan for å unngå dem. Jeg ble så trist igjen, jeg så Gandalf falle ned i Ringenes herre og død. Hei du, jeg har ikke sett noen av Ringenes herre filmen. Jeg var, altså Frodo, du så tårer i øynene hans. Det var like trist som da Humlesur døde i herre. Ei, må du... Harry gråt du? Eller når Harry finner et foster under en benk i... Nei, dette kan jeg ikke. Det er en spoiler, egentlig. Sånn, vi dør i alt! Nei! Steg 2. Kjøpe snacks. Det som er viktig når det gjelder å få den beste kinoopplevelsen, det er å kjøpe snacks som du kan kose deg med under filmen. Ja, men jeg skal jo snakke med. For noe tull, gutt! For du vet, uten godteri og brus, går kinoopplevelsen i grus. Ja, men, jeg skal jo... Nei! Ja, men... Her! Men... Nei! Hei! Her! Kom igjen da! App, app, app! Kjøpte snacks allerede? Ja, ok. Ja. Steg 3. Finne den beste sitteplassen. Men hvor skal jeg sitte da? Jeg tror jeg vil sitte nærme nødutganger, så hvis det skjer noe, så kjenner jeg kjapt ut. Ja, det er veldig viktig at du tenker på sikkerhet, Frank. Men det som også er viktig er hvor du sitter i forhold til hvordan du ser og hvordan du hører filmen. Nei. Nei. Nei, nei, nei. Nei. Hva er det du driver med, Frank? Du kan ikke sitte sånn. Nei, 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 nei. Dette går ikke, altså. Herregud. Sånn, ja. For å få den beste kvaliteten på alt, så er det best å sitte i midten. For der kan du sitte og nyte og kose deg mens filmen ruller og går. Neste steg er ta med venner. Det er viktig å ha med seg venner. Det er også viktig for Frank at du ikke tar med deg noen som kan være for bråkete eller for kjedelige. Sånn som denne karen. Han vil du helst ikke ta med deg på kino. Hva så du det? Oi, for meg, det er dritbra. Oi, oi, unnskyld. Ja, ja, jeg er på kino. Sitter med Frank, jeg. Ja, han koser seg så skikkelig. Folk her i... Jeg vet ikke, jeg har problemer med dem som er. Ja, jo, jeg legger det ut på Insta. Ja. Kan du være litt stille, eller? Kan du være litt stille? Folk, huffa meg, er så plagsom her. Jeg vet ikke hva problemer med dem som er. Men, ja. Det er kaller du kjeft. Ja, da fikk vi han endelig til å klappe igjen. Men denne fyren, han er jo ikke noe bedre selv. Bare se på dette her. Over til 5. og siste steg. Sørg for at du ikke oppfører deg som disse to her, og oppfører deg kjempebra på kino. Gratulerer, Frank. Du har nå lært hva som skal til for å få den beste kinoopplevelsen.
og da klar for å besøke Amandusfestivalen 21. mars. Vi ses der! Det var bra at Gandalf dør i siste Harry Potter-filmet. Hæ? Gandalf, han krasjer. Gandalf. Gandalf var jo faen meg... Han døde... Faen!